Hos Enklere Liv får du smarte gaver til absolutt alle du glad I. Sørg for en trygg og lun vinter til dine kjære med LED-luer til 249. Eller gi bort deilig hjemmemassasje som løser opp stivhet I nakke og skuldre til kun 899. En sikker julegavevinner vårt helt nye sitteunderlag med varmeelement til 399. Årets julegaver finner du I våre butikker eller på enklereliv.no.